Egentlig veldig bra at vi har en såpass liten crowd, fordi som jeg nevnte, så er dette her en... jeg skal snakke om Cyprus. Og jeg skal egentlig snakke veldig lite... Jeg kan egentlig bare ta dette her på den oversiktssliden, da. Men ja, siden vi er så få, så må dere ikke være redde for å stille dere spørsmål underveis, for nå er det faktisk sånn at dere ødelegger ikke for noen andre om spørsmålet er dumt. Og det blir mye anledning til å stille spørsmål om kode og så videre. Så i stedet for at jeg forklarer linje for linje, så ser dere interessante ting, og så spør dere hva er det. Så kan jeg forhåpentligvis forklare det, for jeg har skrevet koden selv. Så, da er vi i gang. Denne token her heter smertefri ende-til-ende-testing med Cyprus. Og ende-til-ende-testing er en av de utallende mengder testing. Den står faktisk ikke på Wikipedias offisielle artikkel om testing, men det finnes alltid en pedia, nemlig Techopedia. Og her står det som følger. End-to-end testing involves ensuring that bla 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 bla. Det jeg definerer ende-til-ende-testing som, er å få datamaskinen til å gjøre de tingene du gjør når du skal sjekke at alt funker og du har programmert noe. Det er å åpne det du har laget, skrive inn tulleting i feltene, åpne DevTools og se om alt ble sendt til serveren som det skal, at det kom tilbake slik som det skulle. Sjekke databasen, og så videre. Så det er egentlig end-to-end-testing, altså oppføre seg som en bruker, da. Hele systemet slik som det funker in the wild. Token her har følgende struktur. Først skal jeg snakke veldig, veldig kort om Cyprus I.O. og testing generelt, så skal jeg fortelle dere hvordan man installerer og konfigurerer Cyprus. Og egentlig så har jeg allerede spoilet den, fordi det er bare det der. Deretter skal jeg snakke litt om hvordan vi brukte det i det forrige prosjektet jeg var i, som heter Hopla. Jeg er ikke i det prosjektet lenger, men jeg har fått tillatelse av dem til å vise frem koden og kjøre litt fra dem. Så tusen takk til dem for det. Så får man se litt av hvordan det brukes in real life. Til slutt så er det en oppsamlende spørsmålsbolk. Men jeg vil gjenta det at jeg har veldig, veldig lyst på spørsmålene underveis. Fordi ja, da skjønner jeg hvor mye dere henger med, og samtidig så slipper jeg å gå alt for dypt i alt hele tiden. For det er mye kode. Så først litt show of hands her. Så rekker dere opp hånda hvis dere svarer ja på dette spørsmålet. Så, første spørsmålet her er du webutvikler? Ja, det er faktisk alle unntatt de arrangerende. Så, det er greit. Da var spørsmålet mitt, skriver du tester? Oi, det var faktisk ganske mange. Alle unntatt han som sitter på teamet mitt, så det vet jeg er sant. Og da spør jeg, skriver du tester fordi du selv føler at det hjelper deg? En som rekker på henne, og det er kjempebra. Og så vil jeg spørre, gjør du det fordi du blir tvunget til det? Ja, litt so-so, 50-50. Det som er bra, at det kommer forhåpentligvis til å... kommer til å være i hvert fall 2-3 til som sier det her på slutten av talken. Grunnen til at det å skrive tester er så upopulært, tror jeg, er det at det å sette opp tester er enormt knotete, det er enormt messy. I går så snakket vi, var det en talk om Selenium. Jeg har ikke drevet med det selv, men fra de som har drevet med det, jeg har hørt at det er veldig mye konfigurering av rammeverket, og du er ikke sikker på at det du får ut er gode resultater. Men det er et veldig kraftig verktøy, da. Skal komme litt inn på det med hva som er forskjellen mellom Selenium og Cyprus etter hvert. Med det forberedt at jeg ikke har brukt Selenium. Men ok, uansett. Det tar lang tid å sette opp. Du trenger 3-4 rammeverk, som regel hvis du skal skrive gode ende-til-ende-tester. Skriver du enhetstester? Ja, eksisterende ende-til-ende-rammeverk er upålitelige. Du må sette manuelle timeouts. Det er en greie med Selenium, at du må ofte skrive sånne timeouts, da, fordi de er laget på et tidspunkt da webben var synkron. Du hadde en side, du kunne regne med at dataen du skulle ha var der, men sånn fungerer ikke webben lenger, da. Og det er noe av det Cyprus har tatt opp i seg. Og det siste er at du kan jo enhetsteste, men er det at jeg ser ikke hva det skal hjelpe med, da? Fordi mine problemer når jeg skriver kode er hvordan ting spiller sammen. Ikke at denne ene funksjonen her som adderer tall ikke adderer riktig. Det er hvordan jeg har integrert det. Her kommer det plutselig ut et undefined, så blir det en eksplosjon av navn, da. For eksempel sånne verdier. Så, derfor har vi Cyprus. Cyprus, det kom ut av beta nå i fjor. Og
Før det så har det vært i, eller det kom ut av lukket beta i fjor. Det er vel akkurat kommet ut av beta nå. Og før det kom ut av lukket beta, så var det i lukket beta i rundt 2 år. Det firmaet som lager det er støttet av ganske mye venturekapital, og de har en businessmodell hvor de håper å selge en sånn dashboard-tjeneste da, for den. Men programmet i seg selv, det er open source, og lisensen er, tror jeg, Apache. Så ved å bruke det i prosjektet ditt, så sier du ikke fra deg noen rettigheter eller noen ting som skummelt. Det er gratis, men de har en businessmodell, og det er jo egentlig the best of both worlds, for da man garantert, eller man kan i hvert fall håpe på at de skal ha videre utvikling da, uten at folk gir frem fra seg frivillig tid. Jeg tenker at det er mye morsommere at vi går på demo av hvordan verktøy fungerer. Noen spørsmål så langt? Nei, cool. Skal vi se her da. Så jeg tenkte jeg først bare skulle demonstrere ganske enkelt på et prosjekt som heter Todo MVC. Ja. Så. Nå starter jeg et ganske enkelt prosjekt, som dere kanskje har sett før, som heter Todo MVC. Det brukes ofte til å demonstrere forskjellige rammeverk, da, hvordan koden skrives i det. Så, det her er altså Todo MVC. Det er en veldig enkel to-do-list, hvor du skriver inn noen oppgaver. Jeg kan skrive ordentlig tekst også. Holde presentasjon, gå hjem, spille videospill. Det er planen min for i dag. Når du trykker på ting, så blir det markert som active, completed, og så videre. Og du kan slette ting, og du kan også fjerne det som er utført. Så jeg tenkte jeg bare skulle vise hvordan, på en halvtime så satte jeg opp Cypress og skrev noen tester for den her. For jeg håper om å demonstrere syntaksen, så skal vi se litt på det. Nå åpner jeg altså WebStorm på det der. Bra. Ok. Så måten du installerer Cypress på, som jeg sa i sted, det er at du skriver npm install Cypress, og da gjør den normale sånne pakkebehandlings- og håndteringsting. Folk her er kjent med Node, forresten. Ja, der bruker Node litt. Ja, ok. Bra. Ja, så da installerer man altså det Cypress. Første gang du åpner Cypress, så legger den en mappe i prosjektet ditt, som inneholder en god del inneholder en god del folders, men den eneste du egentlig trenger å bry deg om, det er den som heter integration. Det er da integrasjonstester. Betyr det? Du får med noe som heter example spec. Jeg skal trykke på den etterpå, men den inneholder egentlig en massiv test av hele API, som bruker hele Cypress API-et. Så det er et bra sted å starte, men den kan være litt overkill i utgangspunktet, så jeg tenkte jeg skulle ta min litt enkle liste først. Så det jeg har skrevet her er en testsuite som tester så å si all funksjonaliteten i Todo MVC-appen. Jeg skal legge den ved siden av her. Så det denne testen her skal gjøre når jeg åpner Cypress, det er å gå til URL-et, som er localhost 8000, være sikker på at den inneholder den overskriften jeg forventer at skal være appen. Så skal den ta input-feltet, som er der du skriver inn. Og fordi det er flere inputs på skjermen, eller i hvert fall kan være flere inputs på skjermen, så skal det være det første input-feltet. Det skriver jeg da med sci.getInput.
dot first. Så side.get input returnerer en liste over alle disse HTML-DOM-elementene. Så tar jeg den første, og der skal jeg type laste ned to do MVC-prosjektet. Og deretter kommer disse curly bracesene her. Der står det enter. Det betyr da at den trykker på enter. Og så dette her gjør det flere ganger, og legger inn fem sånne to-dos. Og deretter så kommer liksom første assertion her da. Hent den uordnede listen. Dette her, jeg må bare spesifisere, dette her var noe jeg gjorde uten å se på dommen i det hele tatt. Det var bare noe jeg gjettet meg frem til. Du trenger egentlig å tenke veldig litt på dommen. Men ja, hent den uordnede listen. Hent den første uordnede listen, fordi det under er også en uordnet liste. Og deretter ta barna og sjekke at det er lengde 5 på den. Og så kommer det litt sånn trykk på dette elementet. Sjekk det. Sånn, nå har jeg forklart nok, så tar jeg og forklarer litt mer når jeg faktisk har kjørt det. Okay. Ja. Hva betyr det within? Ja, ok. Det er fordi at jeg da tar akkurat der, så tar jeg og går, når jeg har funnet side.contains, da ser jeg til den faktiske teksten, laste ned GitHub-prosjekt, da går den gjennom. Det kunne vært et hvilket som helst dumme element, den bare søker et lineært søk. Så tar den og finner alle elementer som matcher den teksten der. Så går den til parentet, som altså er den innholdende divin. Og så dot within, og så må jeg skrive en anonym funksjon der. Og da innenfor det scopet, akkurat innenfor det scopet, så kjører den et søk. Så det er fordi at hvis jeg hadde trykket get input first.click, vanligvis, så hadde den gått til den første inputen på siden og klikket. Men nå går den til checkboxen. Bra spørsmål. Ja, jeg skal bare lukke den offisielle, min egen Chrome på dette her. For det Cypress egentlig er, det er jo dette testrammeverket, og med i det testrammeverket så følger det med en Chrome-browser som de har fullstendig kontroll over. Da. Det første man merker er jo det at de har kontroll over hvordan brukerinteraksjonen er, altså typ at de kan klikke for deg og sånn, men de har også muligheten for å gå inn i JavaScripten og bytte ut funksjoner mens du kjører, og bare i testmiljøet liksom. Typ at du sier, ok, hvis det ligger en add-funksjon på Windows, kan du bytte den ut med en add-funksjon som du har laget selv spesifikt for testformålene. Så. Nå kjører jeg den testen her. Ja, nå kom jeg på hvorfor det var sånn her. Jeg har satt den opp for å feile, men ok. Greia er at i den første testen her, den første av testene som kjører, så har jeg nemlig lagt inn at det skal feile, nettopp for å demonstrere at det skulle feile. For å beklage at det er litt problematisk her, skal vi se her. Dette her er litt flaut, må jeg innrømme. På akkurat denne her så er det en liste som skulle inneholde 4. Jeg tror det er det at jeg har tatt og trykket ut noe. Så expected. Å ja, laste ned GitHub. Ja, helt riktig. Takk. Bra, Mikael. Ok. I alle fall, når en test kjører som den skal, jeg kommer tilbake til akkurat den her hvor den feiler. Dette var i en demonstrasjon for kjæresten min, at jeg endret koden litt, så det er for å vise hvordan den feiler. Men ok. Lukker akkurat denne her første testen. Sånn. Så, når en test kjører, så får du egentlig en steg for steg oversikt over hva som skjer i GUI ditt. Så både før, du kan sjekke ut hvordan det var både før og etter at noe har skjedd. For eksempel her da. Ser du bak her nå? Ja, det er before and after. Når jeg trykker på before and after denne type action her. Ja. Godt spørsmål. Jeg tror det kan hende at det er faktisk dommen. Nå åpner jeg DevTools, fordi at, som sagt, så er det Chrome, så jeg kan faktisk åpne DevTools og se på. Da kan vi prøve å inspisere her. Kanskje den aller enkleste måten å gjøre det på hadde vært å trykke på Zoom-ting. Nei, det er tilsynelatende faktisk dum. Mm. Yes. Så kan vi egentlig steppe igjennom, da. Og det som var
det som faktisk er kult med det, som var det jeg skulle demonstrere med denne testen her som feiler, det er at om du har en stor testsite, så er det, tror jeg i hvert fall, at veldig mange testrunners med en gang en liten ting feiler, så sier den bare, denne her, dette her ble rødt. Denne feilen er feilet. Men det som er så kult med Cypress er nettopp det at den kjører helt frem til ting feiler, og deretter så stopper den, og så kjører den hele resten av testsiten din, og den tar også opp vare på domen din for hvert steg frem til det. Så her så kan du for eksempel, ok, hva var faktisk problemet her? Det Mikael klarte å skjønne da, var at jeg prøver å se etter en tekst som ikke finnes. Her så får jeg faktisk en riktig assertion på at listen er 5 lang, og deretter så prøver jeg å se på at den inneholder laste ned GitHub-prosjekt, men det gjør ikke denne listen her, og derfor feiler den slik som Mikael sa. Og hadde jeg faktisk vært i litt debug-modus, så kunne jeg gått frem til her og sett, ok, jeg forventer at, at noe skal inneholde den. Nå skal jeg også kjøre på nytt en gang til, og så skal vi få se noe artig når den feiler, fordi i det den feiler, så kommer den til å stå i noen sekunder nå. Og det er fordi at i motsetning til Selenium og veldig mange andre testrammeverk, så Cypress forventer at siden din er asynkron fra før av, så i alle kommandoer, alle gets og sånn, så er det en innebygget wait time på 4 sekunder. Når du prøver å gå til localhost 8000 også, så venter den i 60 sekunder i tilfelle serveren din er treg, i tilfelle det er noen funksjoner eller asynkrone kall da, som ikke er ferdig. Det er veldig behagelig at du slipper å tenke på dette her. Det er tvert imot, altså, når er det du ikke burde tenke på det her? Ok. Kan se på resten av denne koden nå. Så som du ser, så er det egentlig ganske enkle kommandoer, og for det meste du gjør i Cypress, så altså, jeg har inntrykk av at det meste jeg bruker er gets, parents, first, og within. Fordi da navigerer du gjennom domen og vet hvor ting er. Du kan selvfølgelig også basere deg på det å legge inn sånne ID-er på hvert felt. Jeg vil anbefale det, fordi at koden din blir mye mer lesbar, og du setter en ID på liksom, den spesifikke klikkeren for det spesifikke elementet, men du er absolutt ikke nødt til å gjøre det. Er det noen som har noen spørsmål til denne koden her? Noen som gikk litt for fort? Ja, fungerer det med class selectors? Ja, det er jeg ganske sikker på. Det vi kan gjøre er å se på koden fra Hopla-prosjektet, som jeg skal videre på nå. Så har jeg brukt veldig mye forskjellige teknikker. Skal vi se om det er noe som oppfyller kravene dine der? Cool. Ja, jeg er ganske sikker på at det gjør det, altså. Jeg tror i den .get, så tror jeg du kunne liksom, hvis UL var en klasse, så kunne du skrevet punktum der. Og så finnes det også litt sånn, jeg har gjort noen regex-ting for å hente hvis klassen slutter med det. For jeg brukte sånn, vi brukte styles, eller et eller annet CSS-kompileringsbibliotek da, som slang på masse sånne prefikser. Så det funker der også. Noen flere spørsmål? Cool. Jeg kan bare fortelle da, før jeg går videre, det at det jeg har skrevet her, describe to do test suite, det er egentlig bare en ganske tom funksjon som signaliserer til Cypress at her begynner, liksom, her er testroten, og så er det it does what it should, det er liksom bare en container for, ok, her er den første testen. Jeg tror det er, du kan ha så mange nivåer av dette her, describe, it, context, det er en haug med ord i språket da, som egentlig betyr det samme, altså bare her er en container, her er en tekststreng, og her kommer en anonym funksjon som du skal kjøre. Så traverserer den det treet nedover, da. Unnskyld? Ja? Ja, det er... syntaksen ligner veldig på Karma og Sinon og Chai og sånt, tror jeg. Men du trenger ikke å ha noen av de installert. Så du vil kjenne igjen, hvis du kan noen av disse testrammeverkene, så får du mye gratis av det. Og dokumentasjonen deres er veldig bra. Så du får med en god del sånne testbibliotek. Svarte det på det du spør om? Ja, riktig. Det er en ganske mix av forskjellige ting. Nettopp fordi jeg har brukt de så lite, så tør jeg ikke å uttale meg om hva som er hva. Men ja, du får bøndla litt. Det kan vi også se på i det neste prosjektet. Vi kan selvfølgelig gå tilbake til dette her også, om noen av dere har noen presserende spørsmål om det. Ja, den vil ikke samarbeide, så jeg må bare ta og gå ut, ja.
Så før jeg begynner å gå inn på kode og sånn, så kan jeg forklare litt om hva Hopla faktisk er. Hopla er en billettsalgs- og arrangementstjeneste som opererer hovedsakelig i Norge, men jeg tror de også opererer i Sverige da. Og det er en sånn... det er den enkleste billettsalgstjenesten, typ hvis du skal ha et selskap nesten i bakhagen da, så trenger du ikke noe organisasjonsnummer, du fikser det. Så du kan sette opp et arrangement selv, men det funker også for liksom, profesjonelle arrangører da. Så hovedsakelig så dreier det når du er i Hopla. Når du bruker Hopla som profesjonell, eller ja, som arrangør, så er hovedsakelig det du gjør er å opprette nye arrangementer da. Dette her er da det grensesnittet du kommer til. Så oppretter du nye arrangementer. Dette her skal hete ditt og datt og datt. Start, slutt, og så fyller du inn det. Ja, det er jeg. Og så er det en god del administrasjon rundt det, typ at når du har... at du vil gi ut gratis billetter da, til de som kommer på arrangementet ditt, og så videre. Så dette er satt jeg har utviklet på. Som regel så er jo det du gjør når du utvikler på dette her veldig monotone operasjoner. Så jeg hadde veldig lyst på automatisert testing, og derfor så lot de meg drive med dette her i en uke da. Hvorpå vi fikk laget en god del tester. Så det første jeg skal teste her, skal vise en test for her, det er denne opprett og redigere arrangementene da. Det er veldig mange krav når du skal opprette et sånt arrangement, veldig mye feilhåndtering som må skje på brukersiden da. For eksempel det at Hopla så må et arrangement være lengre enn 5 bokstaver langt, altså arrangementsnavnet, men det kan ikke være over 50. Starttidspunktet må være før sluttidspunktet, og det må være etter dette tidspunktet her i tid. Da. Så typ, i dag så kan jeg ikke opprette et arrangement som starter klokken 12, fordi det tidspunktet har allerede vært. Så da får du beskjed om slike ting. Da. Og uken før så måtte jeg refakturere dette skjemaet fra noe som heter Redux Forms til vanlig liksom, React Redux, og det tok skikkelig liv av meg. Jeg måtte gjøre dette her 5000 ganger. Jeg overdriver ikke. Og opprette masse fake arrangementer som havnet i min egen database. Da. Det var ekstremt vanskelig å rydde opp etter. Så jeg kan egentlig bare vise testen jeg lagde for det, som tar seg av alt det. Da. Så skal vi se her. Det første jeg gjør her er å starte en utgave av... Oi, opps. Jeg klarer å komme ned punktet hele tiden. For vanligvis har vi en god del autentisering på denne appen her, men det valgte jeg å skru av da. Så det jeg kjører nå er en versjon av den som ikke krever så mye autentisering mot databasen. Så skal vi se. Så først så starter jeg denne serveren her, så starter jeg Cypress. Sånn, nå trykker jeg på den spekken jeg har lyst til å ta for meg. Nå går den gjennom her. Først så sjekker den at alt går bra dersom den fyller ut riktig, og nå har jeg en ny test for hver av disse feilhåndteringstilfellene. Da. Hver av disse er et beskrivende navn, så ser dere at det er vel 3-4 nivåer i dette hierarkiet. Det som var ganske nyttig da jeg skrev dette her, er det at Cypress kommer med Moment, for eksempel innebygd, hvis folk kjenner til det. Så du kan bruke en god del sånne funksjoner egentlig uten å importere dem. Da. Noe som gjør skriptene dine veldig mye enklere. Og så slipper du å bygge da, foran. Kan se litt på akkurat den koden. Noe av det som var diggest med dette her, var det at jeg kunne sette inn sånn... er det noen her som er vant med å bruke fetch i JavaScript? Ja, typ fetch-funksjonen. Det du kan gjøre når du... dette her kommer til å se litt sånn clusterfuck ut, men med en gang dere forstår syntaksen, så er det greit. Du kan kjøre sånne before each og before statements. Folk kjenner til det. Så det jeg gjør, det er noe av det jeg gjorde mye i disse testene her, for å slippe å ha kontakt med en database i det hele tatt.
Fordi at det å måtte sette opp en database på vårt Circle CI, altså Travis, hva det kalles, Continuous Integration System, det hadde tatt veldig mye mer tid da, hvis jeg skulle teste. Så det jeg gjør er at jeg server bare JSON fra harddisken her, ved å da ta tak i fetch-funksjonen på window-objektet, og erstatte den. Da sier jeg at, ok, jeg bruker noe som heter stubbing da. Så jeg tar, når du sier stub, så sier du jeg tar den funksjonen her, bytter den ut med denne som jeg definerer opp her og nå. Så jeg stubber denne funksjonen her, fetch, og i det tilfellet, for så vidt så gjelder den stubben bare hvis argumentene matcher der da. Så i det tilfellet at argumentene matcher dette API-endepunktet her, så skal du gi denne JSON-filen. Og det er det arrangementet som dere så her, det er et arrangement som bare serves inn som JSON. Skal se her, det var da i editing existing event. Jeg kan ta og vise frem bare den ved å sette på en only for den her. Hvis man skriver only, så tar man og kjører den bare den. Hvis man skriver skip, så hopper man over den. Så hvis man skriver context.skip, så hopper det over den aktuelle testen. Context.only, det er kjør bare denne testen her. Annet enn det, du kan definere opp hjelpefunksjoner, da, som for eksempel for å sjekke at funksjonen har blitt kalt med de riktige argumentene, ved å da gå inn på stubben. Så som dere ser her, så har jeg en haug med hjelpefunksjoner som sier, ok, hvis et field har denne labelen, så gå og hente det da. Hvor det egentlig gjør er det å forkorte typ sånn repetitive, finn den som container denne her, gå til neste DOM-elementet, og så videre. Og selvfølgelig, når du, før du skal sjekke inn koden din, så kan du kjøre alle testene som er i prosjektet. Ja, nå har jeg skrevet .only foran den ene, så derfor så gjør den jo bare den ene. Sånn. Det er allerede i gang. Så, dette her er liksom hele test-suiten Topla. Vi var to stykker som skrev frontend-kode for dette prosjektet her. Begge to plukket opp dette her i løpet av veldig kort tid. Ekstremt bratt læringskurve, som man sier på norsk da. Det betyr da at du tilegner deg mye informasjon på kort tid. Jeg kan godt gå inn på mer detaljerte konsepter, men jeg tror at dette her... jeg håper i hvert fall at jeg har klart å overføre hvor enkelt det er å ta i bruk med dette her, og hva, hva mulighetene og begrensningene for det er. Da. Jeg vil si, en ting jeg vil si med en gang er at den tester kun på desktop, og den tester kun i Chrome foreløpig. Jeg vet ikke om de har planer til å utvide til mobiltesting-typ i fremtiden, men de har i hvert fall planer om å utvide til flere browsere enn bare Chrome. Men foreløpig er det utelukkende Chrome. Og det er utelukkende jeg tror det utelukkende finnes på Mac og Linux. Så, beware of that. Er det noen som har noen spørsmål? Det var en viss kneik å komme over i starten. Spesielt med det med, altså det jeg viste dere nå, den fetch-stubbingen. Den er jo liksom den vanskeligste koden. Jeg hadde gått mer inn på det som er den enkle også, hvis jeg hadde hatt mer tid, men kan jo ekspandere her og vise at jevnt over er det ikke så. Altså en test er typ at jeg har definert opp 2-3 hjelpefunksjoner som er bare try and fail. Ok, det funker nå. Det kommer alltid til å funke. En annen ting som er ganske sweet, siste feature jeg kan vise, er dette dashboardet da. Fordi når du setter den opp i det Circle CI, eller det kontinuerlige integrasjonsverktøyet ditt, så kan du også få en så kan du også logge resultatene av hver eneste test da. Så alle på teamet kan se hvordan det gikk når man kjørte det på byggserveren sin. Og da får du video av der hvor det av hvordan kjøringen gikk, og også bilder av om det, dersom det feiler, da, så tar den bildet akkurat i det den feiler. Ja. Dashboarden var premium feature. Ja, det er det. Ja. Hadde ni den? Betalte den? Nei, i beta-perioden så var det gratis, og jeg lurer på om det ikke muligens fortsatt er det, så du kan prøve det ut gratis. Utover det så tror jeg det koster liksom $99 i måneden. Men ja, altså, det er som å bruke heroin. Første dose er gratis. Så, ja. Ja, vet du hva, jeg har lurt mye på det. De har ikke gått ut med en nøyaktig idé, og jeg tror det kommer de til å basere på hvordan bruken er i beta-perioden.
Ja, men det skal også sies at hvis du har et åpent prosjekt på GitHub, så er dashboard-tjenesten gratis. Så typisk du, ja. Ja. Det er bare for kommersielle prosjekter som vi har lukkede resultater, som at det koster penger. Ja. Hvilken annen type av testing gjorde ni? Jeg tenkte her at det er begrenset, liksom at den ikke kan kjøre på mobiler og... Ja, dette er jo et... Ja, både et godt spørsmål og dessverre et litt dårlig domene å spørre om, fordi at dette er jo et desktop-grensesnitt, hovedsakelig. Hvis du er interessert i å teste på mobiler og sånn, var du på talken til Kristoffer i går? Nei. Nei, for han hadde mye om det med hvordan han hadde drevet mobiltesting med Selenium, da. Og det er jo... Så typen, hvis du vil ha det mest... Jeg er jo selv veldig vanlig webdriver, eller Selenium. Kan jeg bare spørre, er du fornøyd med det? Er du fornøyd med webdriver? Absolutt. Ja. Fördelen med WebDriver är kanske med att det är att se standarder från, från i år, tror jag. Oh, ja, ja, yes. Så det är någonting som alla browser tillverkar kommer stödja på alla plattformar. Mm. Det är det stora för det, men sen det är lite större tröskel, absolut. Mm. Och ja, det kräver lite mer rutin. Alltså det här är med till... Ja, timeouts är svårt att hantera, även om de har bra stöd för det nu. Det är med, att ni var inne på med asynkrona... Mm. Det blir alltid svårt med den typen av test, men det är en avvägning också vilken... Vad är det du tränger? Liksom, testa på lägsta nivå som det går, sen har några få viktiga flöden med webbverk, det funkar bra också. Ja, nej, för jag tror det att det är ju ett komplimang till det här. Det jag tänker som så är att för min del så ska det vara väldigt mycket värde i det att få konkret mobilresultaten, tänker jag. Hovedsakelig så er vel det man er redd for med mobilen er sånn, ok, skjuler dette dom-elementet her. Logikken bør jo være den samme. Og det er det jeg føler at denne her fanger opp, da, det er de logikkfeilene. Og argumentet mitt, hvis jeg skulle innført automatisert testing i teamet mitt, er jo liksom, ok, vil du at utvikleren din skal synes det er gøy å teste? Og begge vi som drev på med dette her synes jo det var gøy å drive med det. Og det har jeg ikke hørt så mange som driver med webdriver som synes. Så, jeg tror ja. Det beror litt mye på det at det her ser ut å være ekstremt mye kortere startsøk enn man får til resultat snabbere, liksom. Mm. Det er jo ofte bra. Ja, anbefalingen min hvis dere tenker å begynne med det, er jo det å bare åpne et eller annet tomt prosjekt, og så tar dere og går inn i den testfilen dere får der. Kan demonstrere hvordan den fungerer før vi går. Tror jeg må lukke den ene instansen. For sånn jeg begynte med det var bare det å skrive npm install cypress og legge det til dev dependencies så klart, og så jeg bare på den example-spekken for å se hvordan de hadde gjort ting der. Det er ikke særlig mye vanskelig det. Og så har de ekstremt god dokumentasjon, og et veldig behjelpelig liksom, utviklerteam. Da. Når du skriver spørsmål på Stack Overflow, så er det utviklerne som svarer deg. Forhåpentligvis kommer de jo til å få et litt større community rundt etter hvert. Da. Noen flere spørsmål? Nei. Men veldig bra. Takk for at dere kom. Beklager hvis det har vært et grøtebrød.